Velkommen til denne siste videoen i serien om trigonometri, som handler om trigonometriske ligninger. Og dette er da ligninger som involverer trigonometriske funksjoner. Og oppgaver av den typen ber ofte om løsninger innenfor et intervall, for eksempel mellom 0 og 2 pi, som da er ett omløp, mellom en halv pi og pi, som betyr andre kvadrant, eller for eksempel mellom 0 og 4 pi, som er to omløp. De fleste oppgaver i min erfaring er i ett omløp. Og så bare en liten ting om notasjon. Når det står sinus i andre x, så er det det samme som sinus av x, altså hele greia oppe i de andre. Og det er ikke det samme som sinus av x i andre. Vi begynner med å se på et eksempel. Vi har en oppgave som ber oss om å finne alle løsninger i første omløp, og ligningen vi har blitt gitt er 2 sinus til x pluss 2 er lik 1. Så vi begynner bare med å løse dette som en helt vanlig ligning. Vi vil ha alt med x på en side, og alt som ikke har med x å gjøre på en annen side. Så begynner vi å flytte 2-en over på høyre side, og da får vi minus 2, så altså 1 minus 2 blir minus 1. Og så deler vi på 2 på begge sider, som er for at sinus til x er lik minus en halv. Og når vi nå tar invers sinus på begge sider, så får vi at x er lik sinus invers til minus en halv. Og tar vi dette på kalkulatoren, så får vi tilbake minus 1 sjettedels pi. Og dette her viser seg å ikke være en løsning. Hvis vi ser hva oppgaven ber oss om, så ber den oss om alle løsninger i første omløp, og det vil si at x skal være i intervallet 0 til 2 pi, og minus en sjettedels pi ligger ut forbi det området. Så det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å tegne opp en enhetssirkel, så jeg prøver å tegne en som er noenlunde grei. Det gjør ingenting om man ikke er helt perfekt, dette skal bare være en hjelp for oss til å se løsningene. Så på y-aksen så har vi sinus til x, og på x-aksen har vi cosinus til x. Så hvis vi ser på den andre siste linjen før løsningen, sinus av x er lik minus en halv, så kan vi sette dette opp. Minus en halv ligger cirka her. Og dette er da den vinkelen som kalkulatoren har gitt som svar, minus en sjettedels pi. Så jeg bare fjerner den pilen her, og så ser vi at den andre løsningen i første omløp ligger her. Så tegner jeg bare opp en pil sånn. Dette kaller jeg for vinkel 1, og fra x-aksen, og en runde rundt her, kaller jeg det for vinkel 2. Så for å finne de løsningene her, så er vi rett og slett nødt til å bare se på tegningen og bruke litt sunn fornuft. Så da kan vi sette vinkel 1. Det er jo da 180 grader, altså pi, pluss den lille biten her. Så pi pluss 1 sjettedels pi, og så kan vi slå disse sammen. Pi er det samme som 6 sjettedels pi, altså pluss 1 sjettedels pi, det blir 7 sjettedels pi. Det er den ene løsningen, og den andre, det som jeg har kalt vinkel 2, det er forskjellige måter å gjøre dette på. Jeg tenker kanskje her er det lettest å tenke seg at vi går først en hel runde rundt ifra grunnstilling, og så tilbake igjen en sjettedels pi. Så altså 2 pi, det er en hel runde, minus en sjettedels pi. Og så kan vi si 2 pi, det er det samme som 12 sjettedels pi for å få fellesnevner. Så minus en sjettedels pi, 12 minus 1 blir 11. Så altså 11 sjettedels pi. Noen ganger så får du brøker som du kan forenkle litt. Her får vi ikke forenkle noe mer. Vi kan også skrive dette som en løsningsmengde. L er lik. Og så er det vanlig å sortere de bare i stigende rekkefølge. Så 7 sjettedels pi og 11 sjettedels. Neste eksempel. Finn alle løsninger i tredje kvadrant av 3 tangens til x minus 3 er lik 0. Og da kan det være lurt å bare se først hva tredje kvadrant betyr. Så jeg kan bare kladde dette, ta en enhetssirkel, kjapt og gale.
Så ser vi at dette er første kvadrant, dette er andre, dette er tredje. Og det er jo ifra da pi radianer til pi pluss en halv pi, altså 3 todels pi. Så det kan vi bare skrive opp med en gang. X i intervallet pi til 3 todels pi. Så vi begynner å løse denne som en vanlig ligning. 3 tangens til x minus 3 er lik 0. Flytter 3-tallet over på andre siden. 3 tangens til x er lik 3. Og deler på 3 på begge sider. Tangens til x er lik 1. Og så tar vi invers tangens på begge sider, så får vi x er lik tangens invers til 1. Og det er 1 fjerdedels pi. Men det ligger jo ikke innenfor det oppgaven spør om. Så jeg kladder en ny enhetssirkel her. Sinus til x på y-aksen, kosinus til x på x-aksen. Dette er vinkelen, men det ligger jo i første kvadrant, så det kan ikke være en løsning. Men hvis vi husker fra hvordan vi finner de andre løsningene fra tangen, så kan vi egentlig bare speile den om her, og legge på pi radianer på løsningen, og da får vi den riktige. Så jeg kaller dette for vinkel 1. Vinkel 1 er da lik pi radianer, som er 180 grader, pluss den vinkelen vi fikk, altså 1 fjerdedels pi. Og pi kan man skrive som 4 fjerdedels pi, og pluss 1 fjerdedels pi, og da får man at det svaret er 5 fjerdedels pi. Eller skrevet som en løsningsmengde med en løsning, 5 fjerdedels pi. Og det siste eksempelet vi skal se på, det er når trigonometriske ligninger faktisk er annengradsfunksjoner. Så hvis vi husker, så har vi noe som heter ABC-formelen. Så vi kan bruke den med a lik 2, det er koeffisienten på andregradsleddet. B lik 1, koeffisienten på førstegradsleddet. Og c lik minus 1, som er koeffisienten på konstantleddet. Så da sier jo ABC-formelen, vi har den der lange regler, jeg kan kanskje bare skrive den her ved siden av. Sånn generelt da, hvis vi har ax i andre pluss bx pluss c er lik 0, så har vi at x er lik minus b pluss minus roten av b i andre minus 4ac delt på 2a. Så da får vi at sinus av x er lik minus b, altså minus 1, og bare plugger dette inn egentlig. Så b i andre, 1 i andre, minus 4 ganger 2 ganger c, som er minus 1, delt på 2 ganger 2. Og så kan vi regne ut hva dette blir da. Jeg tar mye her bare i hodet, tenker jeg. Så vi har 1 i andre blir 1, minus 4 ganger 2 er 8, så det blir minus minus 8, det blir pluss 8, 1 pluss 8 blir 9. Delt på 2 ganger 2 som er 4, og vi kan gjøre det litt enklere. Minus 1 pluss minus 3, delt på 4. Som betyr at enten så er sinus til x lik minus 1 pluss 3, som er 2. 2 delt på 4 er det samme som en 2-del. Eller så har vi at sinus av x er lik minus 1 minus 3 blir minus 4, 4 delt på 4 blir 1, så minus 1. Så det vil si vi har to løsninger for sinus til x, og da tegner vi opp en enhetssirkel. Jeg vil gjerne tegne den litt stort. Sånn, sinus til x på y-aksen og kosinus av x på x-aksen. Så da markerer jeg av sinus til x er lik en halv, det er her.
Og sinus til x er lik minus 1, det er faktisk helt her nede. Så når jeg nå tar sinus invers på begge sider, så får jeg at x er lik 1 sjettedels pi. På den ene løsningen, på den andre løsningen så får jeg at x er lik minus 1 halv pi. Så den første er jo grei, det ligger jo innenfor første omløp. Så 1 sjettedels pi er den vinkelen her. Kaller den vinkel 1. Vinkel 2 får jeg her borte. Dette blir vinkel 2. Og så den vinkelen som er minus en halv pi, det er jo den vinkelen her. Det blir feil fordi det ligger ut forbi definisjonsområdet, men det er kalkulatoren som gir den nærmeste vinkelen i forhold til grunnstillingen. Så det er derfor vi får feil svar. Så samme prinsippet da med tegnevinkelen, det er kanskje litt rotet her, vinkel 3. Så da har vi alle, det er det som er løsningene da. Så vinkel 1, det var grei, 1 sjettedels pi. Vinkel 2, ja da tenker vi at vi går 180 grader, så minus den vinkelen, så pi minus 1 sjettedels pi. Som er, ja, dette kan vi ta litt i hodet, 6 sjettedels pi minus 1 sjettedels pi er 5 sjettedels pi, og vinkel 3, som da må være lik pi pluss en halv pi, altså 180 grader pluss 90 grader. Og pi er det samme som 2 halve pi, og 2 pluss 1 er 3, så 3 halve pi. Så dette er de tre løsningene vi har, som en løsningsmengde, bare gir meg selv litt plass her, som en løsningsmengde kan man skrive dette her som 1 sjettedels pi, 5 sjettedels pi og 3 todels